Velkommen til årets Jøsheim Cup i Aking. Først ut Ida. Ingen god start der. Her kommer Nina Johanne. Et flott svev. Men er det langt nok til å vinne hele rennet? Nina Johanne forsøker seg igjen. Herlig satsing der. Men er det langt nok? Jeg tviler. Jan Anders i farta. God satsing. Skuffende lengde der. Ingen vinnerhopp på Jan Anders. Her kommer Nina Johanne. Veldig bra. Dette ny rekord. Ida kjører på. Best på skriking, men kanskje ikke på lengde. Her kommer Malin. Nei, her ble det feiga ut. Nina Johanne kommer kjørende. Et heftig svev. Dette nok dagens lengste hopp på Nina Johanne. Rita stopper på hoppkanten. Og her kommer Tobias med påskehjelmen. Johan med miniski velger å ikke hoppe denne gangen da. Ja! Satser. Ikke spesielt langt og en litt uheldig piruett på slutten der. Her kommer Jenny. Oi, oi. Kom så vidt over hoppkanten. Men ti i stil, som dere hører. Rita forsøker seg igjen. Oi. Litt dårlig i overrennet. Nina Johanne. Heftig satsing. Langt, men ikke langt nok. Ida forsøker seg nok en gang. Igjen best på skriking, og kanskje hennes beste hopp i dag. Her kommer Tobias. Et uheldig manøver på hoppet gjør at dette ikke blir så langt. Tobias igjen. Nå da. Satser. Dette blir Tobias lengste hopp i Jøsheim Cup. Jan Anders Skauen satser for siste gang. Og får til årets salto, faktisk. Dens vei. Det gir oss følgende resultatliste. Lengste svev Nina Johanne. Høyeste skrik Ida. Beste salto Jan Anders. Beste stil Jenny. Verst på hoppkanten Rita. Årets fegis Malin. Verste piruett Johan Henrik. Takk for meg.